Da har før jeg skriver spørsmålene. Så har så må jeg lese teksten. Vi har en person med tyngde 700 newton, så jeg skriver G er lik 700 newton. Og står på ett bein, fotsålen har et areal, så A er lik 1,4 kvadratdesimeter. Og så må jeg finne det gjennomsnittlige trykket fra fotsålen mot gulvet. Så det jeg kan tegne det sånn, en gjenstand oppå et underlag, en kraft G, og et areal, ja, A er lik 1,4 kvadratdesimeter. Kvadratdesimeter er ikke S, altså er ikke S-enhet, så må jeg regne om, og jeg må bare ta det litt kjapt nå, men når man går fra desimeter til meter, så deler på 10. Fra kvadratdesimeter til kvadratmeter, så deler man på 100. Så det blir 0,014 kvadratmeter. Og da bruker jeg formelen P er lik F delt på A. Så det blir 700 newton delt på 0,014 kvadratmeter. Og det blir 50.000 pascal. Og så var det spørsmål B som jeg fikk, hvor noen bøker, eller fasiten er ikke den samme i alle bøkene, regner med avhengig av utgave på boka. Nå står den samme personen på ski i løsne. Og skiene er 2 meter lange og 8,4 centimeter breie. Så jeg har ski som er 8,4 centimeter breie og 2 meter lange. Så her har dere en lengden i meter og bredden i centimeter som man regner om. 8,4 centimeter i meter. Da må vi dele på 100. 0,084 meter. Da regner jeg ut arealet, som er 2 ganger 0,084 meter. Det blir altså 0,168 kvadratmeter. Og så må jeg ta trykket som er F delt på A. Så det er fortsatt samme person, samme vekt, 700 newton. Og det må deles på et areal som nå er cirka, der ser dere igjen det som jeg sier med, hvis vi tolker formelen. Arealet er 0,168 meter, og i sted hadde vi 0,014 kvadratmeter. Så det er cirka 10 ganger mer, så det betyr at trykket vårt, altså arealet er økt med 10 ganger, så da har vi fordelt trykket 10 ganger mer. Så trykket blir cirka en tiendedel, så trykket kommer til å ligge på cirka 5000 pascal. Så la oss sjekke. 700. Og da har dere svar, dere i den gruppa som spurte meg, det var et spørsmål om det var 2,1 eller 4,2, så da vet jeg allerede at svaret blir 4,2, altså 4200, det var i kilopascal. Delt på 0,16, 4, ja, se der, ja. Var det 4,2 eller 4, hva var det de skrev? Ja, her står det 4,2. Nei, for at jeg har skrevet jeg skrev bare 0,16, jeg ble ikke ferdig å skrive alle tallene. Så 700 delt på 0,168, sånn ja. Da får vi 4200. 4200 er rundet av en god del pascal. Det kan godt bare stå sånn, men vi kan skrive det som 4,2 kilopascal. Greit. Da
har vi bare 5 minutter igjen, så hvis dere har spørsmål på det her, er det noen som har gjort noe mer enn 6-1 eller 6-2 som har spørsmål, kanskje? Ja, det vi ikke rakk over, det var at det var det der med å snu på formler. Det har dere hatt i matte, hvis jeg har skjønt rett. P er lik F delt på A. Vi har gjort oppgaver hvor de ukjente var F og A. Men dere kan godt ha en oppgave hvor det som er ukjent, altså trykket er ukjent, og nei, unnskyld. Nå sa jeg feil. Det som er kjent, det som var ukjent i de oppgavene våre, det var trykket. Så både F og A var kjent. Men dere kan godt få en oppgave hvor det som er ukjent er enten F eller A. Og da må dere snu på formelen.